je vais tourner bien. Ça va être bon. Fan, er det en lurt da? På byen politimann? Hva sa du? Du vet jo det, leier gjedde nede i første asje. Nei, altså han førtidspensjonert politi da. Du leier av en politimann? Ja, det har aldri vært noe problem for meg det. Men jeg skjønner jo at akkurat i dag så kompliserer det ting. Det kompliserer ting så langt inn i helvede, skal jeg ikke si det. Vi tar det på baksida. Det tror jeg ser. Hvor er bakdøra? Bakdøra? Ja, du må få den vekk. Vent litt da. Ja, han går fint ut. Du kan ha godt hjerte du også, vet du. Du tar noe godt. Skal man det? Det blir det første du gjør. Så da stod vi der og var like langt. Så da gikk vi til plan B. Som var? Ikke en spesielt god plan.